Meow, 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 meow. Hello. Hvor du? Jeg Gustav Pettersen Andreasen til Andrea. Ja, og hva vil du være? Jeg vil gjerne til å få te. Te? Ja, ok, kom så. Nei, jeg skal til stranden. Ja, ok, kom til stranden altså. Nei, jeg skal ha te først. Kom så til kaféen da. Nei, jeg skal til stranden. Hva vil du fra meg? Jeg hadde arbeidet leier de her. Så strave, jeg bare ikke sa akkurat andre kunne arbeide for meg. Like, jeg lette ikke å ikke det her. Er det noen her som kan arbeide for meg, ja? Har du vært ærlig nå? Ok, sier jeg akkurat ikke tømte jeg kører buss med deg. Jeg har alltid ville kørt en buss. Hei, ok, jeg kan gå og køre din buss for deg. Åh, faktisk? Ja, det kan godt. Men hvor skammer det du? Forutsettet. Forutsettet? Du har køyre? Ja, det tror jeg. Har du køyrekast? Nei. Lykke meg ikke. Farbra, jeg har ikke endelig er fra her. Yay! Jeg undrer meg når jeg får min første passasjer. Men vi har fått en intel tak, kan drøyne alt gyrene. Wow! Ok, jeg har aldri kjøret sin forsøkt. Åh, nei! Og det er Benta. Benta-festivalen. Han blir her om 20 minutter. Jeg kan ikke være for sent litt da. Jeg må bruke en buss eller en bil. Jeg tror du. Åh ja, tusen takk! Er det en buss? Ja, er det en buss. Hvordan koster det? Åh, tusen takk! Åh, yay! Kan du ikke ha det sin kjøltar? Ja, ok. Wow! Her er for kjøltar! Nå tar jeg brukt mot te, så kan jeg endelig fære stranden! Åh, ja, drottning, jeg vil kjøre meg litt, da. Tails, hva hendte? Hvor får vi tynt opp i luften, da? Andre hendte, veldig. Hvor det her oppe? Er alt ok her oppe? 5 minutter tullere. Ah, en god leier da vil hette her. Jeg husker meg som single Tails, han er faktisk 34 år. Den bare hittet. Stendran er 8 år. Å nei, jeg må fære, jeg må skunde mer. Dino, pappa! Tails! Du sier unga di, du var 8 år! Han skilta. Ja, hvor gjør du det så? Jeg har aldri prøvd å kvarte en buss for. Ja, du burde ikke betale det her for. Men du skal betale for en av bussen, du betaler ikke havet for en av bussen! Det at jeg passasjerer datt ur. Passasjerer? Å nei. Et tøyt problem, vei! Hei, Rebecca! TV der, jeg heter Graus.